Vi er på Venås-dagen. Det er et stort arrangement som Gimle idrettsforening arrangerer. Og her er det brikkeløp, frisbeekast, rundspill og pilkast. Og i tillegg så sitter Trygve her. Hva driver du med, Trygve? Hva er dette for noe? Nå må du forklare meg. Ja, ser du ikke. Tippetrim? Ja. Ja, og så? Ja. Hva gjør vi da? Da kjøper du en lapp for 20 kroner. Og så følger du merket av løypet. Og så svarer du på spørsmålene. Hva slags dyr har bilmerket Ferrari i logoen sin? Har du laget spørsmålet? Ja. Hva handler det om? Alt mulig. Ja, da har vi kommet til post nummer 2. Ja. Da bringer den oss, tror du. Ja, det er jo, hva heter hannfuglen hos turfugl? Det er jo tiur. Tiur, røy, rygde. Nei, det er... Det er jo storfugl. Som gammel skolelærer så er du en lærd mann ute, så hvilke temaer har du valgt da? Nei, altså. 12 forskjellige temaer. 12 spørsmål. Hvis du tenker skole, hvilke klassetrinn passer den for, tror du? Ja, det passer fra 5 år til 90-100. Hvem har komponert musikken til Spelmann på taket? Ja, det er ikke Benny Andersen i hvert fall. Jerry Bock, Cole Porter, Benny Andersen. Altså, jeg vet jo ikke, men det kan jo være, det er selvfølgelig ikke Benny Andersen. Det er jo en gammel, gammel greie. Men om det er Cole Porter, er ikke han en jazz-sanger, eller? Vi sier Jerry Bock, vi. Det er helt ukjent. Jerry Bock er avsatt, det er bra. Men det vet jeg jo ingenting om. Det er 35 lapper hittil. Bra, 6 verste vel? Ja. Er så vidt begynt? Holder på til 1:30 her, vet du, og sender ut, vet du. Så det kommer litt flere. Det gjør nok det. Ja. Klokka var så vidt passert 12, så da... Ja. Lenge igjen, og sola skinner. Folk våkner nå etter hvert, så... Det pleier å være sånn pluss minus 100 personer som bor. Da får jeg ta oppfordringen og gå rundt i spørsmålene dine. Ja, det synes jeg du skal gjøre. Da får du en fin tur også. Da får du sett alt det vi har gjort med stier og veier her ute i løpet av vinteren. Vi hadde jo et svært hogst. Ute her i vinter. Og hvis ikke vi hadde tatt noe tak nå da, så hadde jo hele området her vært helt ubrukelig. Ja, ja. Så nå er det åpent for gående, syklende, gåstoler, barnevogner. Kommer inn fra alle kanter her i nordlige bydelen. Hvor lang tid brukte dere på det? Ja, vi brukte noen måneder. Ja. Vi hadde jo god hjelp av en entreprenør. Ja, for dette er et stort løft for idrettsklubben. Ja, men vi har fått god hjelp. Vi har noen som heter stiftelser her i området, og de har vært røyse og gavmilde. Ja, hyggelig det. Ja. Jeg har gått en liten tur på løypene, eller på stiene. De må bli fine. Det er stor forandring fra i fjor og året før det. Men nå kommer det mye folk her. Det strømmer stadig på her. Folk er senere og senere. Før gikk folk ut klokken 10. Men det er slutt på de tidene. Nye generasjoner tar over. Det tar litt tid. Ok, lykke til med bordet her sånn. Jeg håper det passerer 100 tippetrimmere. Ja, skal du ha en lapp med deg? Ja, det var jo ikke så veldig mange her, men vi får ta en åpning, vi som er her. Dette her er den formelle åpningen av de nye turveiene mellom Stenere, Ulvås og Tosterud og oppover i marka. I Gimle så har vi jo jobbet mye dugnad. Selve jobben er jo Rino Bråten sitt firma som har gjort. Så, og økonomien den kommer fra Sparebankstiftelsen Halden og Gjensidigestiftelsen. De er ikke her i dag.
Tor skal dra et lite sammendrag av hva som har foregått det siste året. Ja, siden sist vinter så har turstiene i Vennåsmarka blitt forbedret. De har blitt gruset og drenert, slik at det nå er lett å komme frem både fra Stenrød, fra Tosterødberg og fra Ulvås. Gimle idrettsforening har jo i alle år prøvd å holde disse stiene i brukbar orden, men kan man si klima de siste årene med mye regn og lite snø har gjort at stiene har blitt ødelagt, sklir ut, det blir is på vinteren og så videre. Men oppgaven har jo vært alt for stor for Gimle IF. Vi har hele tiden hatt godt samarbeid med grunneierne, særlig da Bernt Henrik Hansen, som eier mesteparten av skogen. Og da han skulle hogge tømmer sist høst og vinter, så ante vi at nå var det en mulighet til å kombinere dette. Vi fikk tips om at det var penger å få, som Ingmar nevnte, fra Sparebankstiftelsen og fra Gjensidige Stiftelsen. Og da vi fikk beløp som steg opp til over 800 000 kroner, så fant vi ut at her kunne det engasjeres maskiner og entreprenører til å utbedre selve stiene. Så skulle vi gjøre vår jobb med å rydde og samle sammen rask og ved og så videre. Det var jo Rino Bråten som var entreprenøren for dette. Vi fikk 250 000 kroner fra Sparebankstiftelsen i Halden og 570 000 fra Gjensidigestiftelsen. Og siden i vinter så har det da vært full aktivitet i løypene. De har 2,5 kilometer der, det som er blitt fornyet. Pensjonistene som på Gimle her som jobber hver onsdag har samlet sammen det som ikke var tømmer da, så vi har fraktet opp ved opp til Venås, ryddet stiene og området rundt stiene for rask og så videre, så det ser skikkelig ut. Så nå er det lett å komme inn i marka for alle, både små og store, barnevogner også, kan komme fra området fra byen her og oppover mot Venås og Eiklemoen og videre innover i marka. Og som sagt, vi har et veldig godt samarbeid med grunneierne, og særlig Bernt Henrik Hansen som eier denne skogen, og likeså familien Bergstrøm på Ulvås for å ha vært tålmodig under arbeidet, og Heidi Håkestad på Frydenlund har hatt positiv innstilling til dette. Og vi fikk ikke bare penger til grusing og grøfting og så videre, men penger til å lage krakker til å sitte på og hvile seg på veien. Det har vi laget her oppe på Venås på onsdagene. Og vi vil også takke Lisa Antonsen ved Kulturkontoret i Halden kommune, overingeniør Egil Hult i teknisk etat, som har positiv innstilling og god hjelp til det formelle overfor myndighetene. Og vi takker også alle Gimmel-medlemmene som har jobbet og stått på for å få dette til. Og naturligvis en særlig takk til disse stiftelsene som har gjort det mulig ved så store bevilgninger. Og disse nye stiene, de har åpenbart ført til større trafikk. Flere kan komme ut, familier kan komme ut og inn i marka. Så nå ligger det til rette for å bruke skogen, og Gimle skal passe på å holde dette i orden i årene fremover. Så da sier vi vel at turveiene er åpnet. Ja, det ligger jo i kortet at vi har jobbet her hver onsdag, og det har blitt hundrevis av dugnadstimer. Det ble på forhånd stipulert med at det kom nok til å gå med en 800 timer til
absolutt alt, og det stemmer ganske bra med det regnskapen vi har på dugnader. Så vi er fornøyd selv også for resultatet. Nå må jeg klappe litt da. Å starte et slikt prosjekt er ikke bare bare... Hvordan startet dette? Vi har jo... Ja, vi har jo snakket om det i flere år. Men... Men... Det er jo først det siste året, eller halvannet året, som det skjøt litt fart. Og... Ja, vi fikk høre i fjor på denne tiden at, eller, ja, at han skulle hogge flatt ned i området her. Så tenkte vi at det kanskje det er kanskje to flyer i en smekk. Så det er jo samme entreprenør som har rydda skauen etter hogsten, som har jobbet for oss da. Så det er to flyer i en smekk. I mange år har det vært elendige løyper nede i det området som vi snakker om nå. Mye is og mye utdraging av masser. Det har vel irritert klubben mye, tenker jeg. Ja, vi har ikke kunnet kjøre skisprong om vinteren hvis det kom snø. De ikke kan komme fram med skuter en gang. Vi gikk ned der og surret og ordnet med disse løypene og skulle lage noen klopper og greier. Så kommer det folk og forteller oss at de har ramlet og brekt benet og på isen. Og, altså, det er jo det som er foranledningen. Da. I våres nærområde så... Ja. Og den isen har irritert meg fryktelig. Ja, du har gått der nå. Ja, mange ganger. Her is er nå igjen. Ja. Nei, det er så. Og bortimot Stenerø gikk du ikke om å gå. Nei. Da måtte du være spesielt interessert. Ja, så den bekken bortimot Stenerø, den er nå lagt i grøft. Og så er det laget vei i stedet, turvei i stedet. Og jeg ser jo at det er veldig mange folk på Stenerøsfeltet som... setter pris på det. Den er mye brukt også. Som alt det andre. Og så satt dere her og drakk kaffe og spiste vafler, og så tok du initiativet. Dette må du gjøre noe med. Ja. Hva gjorde du først da? Jeg snakket med grunneierne. Og så var det jo selvfølgelig helt umulig å gjøre noe uten penger. Ja. Vi har jo gått her og klødd oss i huet i årevis. Vi får ikke gjort noe. Det var da jeg kom til å tenke på at vi kan jo søke noen stiftelser. Så søkte jeg også en del stiftelser om penger. Da. Fikk du mye nei? Nei, jeg fikk ikke svar engang. Men jeg fikk, to positive svar. Og det var fra Sparebankstiftelsen Halden og Gjensidigstiftelsen. Og det holdt? Ja, vi hadde jo hatt han Rino Bråten som entreprenør. Han hadde jo gitt oss en pris på hva han trodde dette ville koste. Og jeg søkte jo om den summen. Og med de to gavene så fikk vi nok penger til dette her. Akkurat. Og da var det... Han gjorde det vel billigere, kanskje. For vi fikk jo penger til i prosjektet til å lage en del sittebenker. Jeg vet ikke om jeg har sett dem. Jo da. Vi har satt ut naturstiplakater. Og vi har lastet ut nye skilt i marka, da. Så alt det der har jo gått med i det prosjektet her, da. Så det er ikke bare veier, det er litt mer for folk. Du er en av grunneierne som har offret litt av arealene ditt til dette her. Og hva tenkte du når idrettslaget tok kontakt første gangen? Nei, det har jo vært en dialog her hele veien. Dette er jo stier som har ligget her i årtier, for ikke å si århundrer. Og det er jo folk som har brukt dem. Og jeg som... foreningen her, vi så jo at mange av stiene har blitt veldig bløte og at det var behov for å gjøre en jobb. Og når jeg da skulle hogge en del i området her, så passet det veldig godt da å ta en skikkelig innsats på en del av stiene etter hogsten. Og da ble det en betydelig oppgradering nå, og det ser jo jeg at stiene har blitt veldig fine og tørre, og det er veldig mange som går og jogger og bruker stiene nå og setter pris på den jobben som har blitt gjort. Jeg har vært mye i området gjennom mange ti år jeg er oppe her, og,
Og stien har vært bra, og så har den glidd ut, og så har isen tatt mye av dette her og gravd skikkelig grøfter, og nå skal dette her da være et virkemiddel, slik at ikke det kommer igjen nå da. Ja, altså noe av problemet det at det lite frost på vinteren, og det mange perioder hvor det veldig bløtt, og det kommer mye regn, og når stiene da dårlig drenerte, og det kommer mye vann ut i stien, så blir disse stiene her vasket ut, og det blir mye bløthøler, og det var rett og slett vanskelig å gå der tørskodd i store deler av året i den bløte tiden. Så det han har gjort nå med å få lagt bra med stikkrenner og fått grøfta og avskjert vannet, sånn at ikke vannet drenerer ut i stiene, det betyr utrolig mye i forhold til holdbarheten på stiene, og i tillegg så har man da fått på et godt lag med Subus, sånn at jeg tror med litt vedlikehold så vil disse stiene nå kunne holde seg på en bedre standard over mange år. Men det klart at vannet jobber jamt og trutt, så en må passe på å holde stikkrenner åpne og lage avskjæringskrefter fortsatt også. Kommer vi til post nummer 9. Hvilken forfatter skrev boken Bondestudenter? Arne Garborg, Alexander Kielland, Jonas Lie. Var det Arne Garborg da? Jeg tipper han, ja. Jeg tipper at det var Arne Garborg, men jeg vet jo ikke. Nei. Ute i skogen er det stadig utfordringer, og du kjørte gravmaskinen. Det har jeg gjort. Hva var den største utfordringen? Største utfordringen var å komme seg fram med all massa som vi skulle ha inn i skogen da. Og da måtte vi ha diverse maskiner der. Det ble jo bløtt. Det var mye bløtte områder her. Men det gikk jo bra til slutt. Gjorde det? Hvor lang tid brukte du på det? Vi brukte vel cirka 2 måneder, vil jeg tro. Nå har ikke jeg tenkt dette, men jeg tror 2 måneder. Nå har jeg gått den runden, eller gått rundt i settet. Det er skånsomt gjort, og vi kan ikke se at det har vært så mye maskinkjøring ut her, må jeg si. Jeg er imponert. Nei, men da var det ikke her når vi holdt på, men det blir veldig bra når vi blir ferdige, og det gjør det. Så det går som regel bra, naturen gjør sitt, og grortøy og sånt, så blir det bra. Hvor lang er løypen totalt? Det rundt 2,2 kilometer som vi har vært på nå. Mm. Så er det mellom en meter og halvannen bredde, er det det? Ja, mellom halvannen og to, tenker jeg det. Mm. Ja. Hva er det lagt på av stoff på stolen? Vi har lagt på pukk, noe som heter 3260, litt større pukk som drenerende lag, og så har vi lagt på et finere lag på toppen som bærer da, så du slipper å gå i all den sted. I tillegg til gravmaskinen så har det vært en enorm dugnad igjen. Ja, vi er jo en 15-20 gamle gubber som møtes her oppe hver onsdag og gjør dugnad for klubben og Gimle. Og når jeg lanserte den ideen her for dem, så det var jo ingen som forstod omfanget av det her prosjektet. Det ble jo mye større enn vi trodde på en måte. Men de har stilt opp. De har jobbet dugnad. De sa på forhånd vi blir med. Og folk har jobbet dugnad uansett vær. Husk på at det her foregikk i fjor vinter. Mm. Og det var jo omtrent regn, snø, sluddstorm annen hver dag hele vinter. Det er ikke bare 60 pluss som har deltatt, vel? Jo, det er jo 70 pluss nesten. Og såpass, ja. Det er bare pensjonister. Og den eldste er jo over 90. Og den yngste er vel 28-60, eller? Så det er bare gubber, gamle gubber. Og hogd, rydda skog og gått med spa og grafse og ja, masse dugnadsjobb. Fantastisk. Så, men dette har vi jo i alle klubber, dugnadsånd. Så, men i dette spesielle prosjektet her, så har den gjengen her vist litt mer enn bare vanlig dugnadsånd. Det må jeg si. Men hva skal dugnadsgjengen drive med nå da? Nei da, nå skal vi holde ved like da. Ja. Fremover. Og så har vi jo masse annet også. Maling og høyhogst og ja,
masse greier. Flotte greier, fint å høre. Litt bak hytta, der finner vi to gutter som er klar for å løpe. De kom fra Moss. Hva slags idrettsgrupp kommer dere fra? OK Moss. I Moss. Ja, OK Moss i Moss. Ja, ja. Ja. Fortell, hva skjer med dere nå her i dag? Jeg skal tenke å varme opp, for jeg skal få litt gang i kroppen. Da. Og så er det bare å løpe. Hva slags løp skal du være med på nå? Det er mellomdistanse. Eller kanskje en forkortet eller lang distanse, jeg vet ikke. Så... Hvor lang er løpet? 4 kilometer. Mange poster? Takk i perling. Sikkert sånn 12. Dette løpet her er i stedet for noe annet. Fortell litt, hva er det i stedet for? Det startet med at det var sånn, så vidt jeg vet da, så det var sånn tilbud for de som ikke skulle være med på de store løpene, som 25-åringer og sånt, så liksom, da kan du være på det da. Men også, men det har jo blitt veldig populært, så vidt jeg vet. Og du skal ikke springe så veldig fort, hørte jeg? Nei. Hvor fort skal du løpe? Nei, jeg skal prøve å løpe på 13 kilometer i timen. Du er litt skadet med det? Ja, det var høydehopp på skolen dagen før samtidig. Så knakket han kneet. Ja. Så du får gå i dag, du da? Ja. Prøve på å få en tredjeplass. Ja, det blir spennende. Lykke til.